Jeg får lese der en grøn som jeg har skrivet. Såløys vittløyer er nær. 1. november 2022. Jeg har nekka sera alvarsamt av hjärsta. Allur heimeren, uirokna førjar, vittløyd vi liggen. Og endalega avløyngin av hesum verur ta mest rævelige og nekkar kundi hugsa seg. Luka vust som god sannåravur. Henda vittløying hend innanfyr muna lufstøy, som 50 år. Tar som av vittløyt heimen myrkir felaskaper, låsjur, som tidjas vera gauar. Men her ta ovast oppe vir avduka, at tar tilbya og arbeida fyrir Lucifer, Satan. Heter jesuitar, templarar, illuminati-menn, marxistar, frumurarar, visunum grøynun og underbalkun. Som allir heta god og kristnu livsaskoanna, vilja koppa ölluna høtti, viska ut rætt og rengt, og gjera mannkine godlest og laulest, klart at tilbya drekan saman vitthøymon, drekan, handa gamla høggormen, Satan. Ja, det finnast altså satanistar gjør, tar stjæla, misbruka og offra bøtten, og tar mest utrolige personer limer og Jesus. Ta i Satan frøsta i Jesus sier han at han ville gjeve honom alt detta til at honom var det givet. Som enn inntil Kristus kommer attur, hetta tog verre støvan. Vid frelstu pøylagrumar og fremmande hese ver, vid heva her ikkje okkara verande sted, men søkja at han komande, nudja Jerusalem. Hesar vittløyarnir bruka eit ambo og kallast social engineering, òsne lust som switch and bait, som merker at tar finna opp nudj høyte fyrir det og tar vilja brøyta, så han tenja tar jævlig likla år og hodtøk til ta nudja høyte, og hetta bruka tar så sutt heimsomfattande mediaapparat at trusta inn i falskje. Det og dagliga pumpa der sånne liggen ut til falskje, og enden at gamla høyte og gamle hoksenarhotteren feller bostur, til at det var snildisliga skift ut vid til nudja. Henda omvelting kan henda iver så stutta tøy som 12-15 år. Såleis kan det som fyrir stuttare tøysøyane vær fullskam og ein rævelig skjemtargjer og i hoan av ætlumfalsjonum brøytast til å vera gautækjelitt og hilti vera halt i leie av de flestu. Men hetta jo i grunden ikkje anna enn klassiskt høylavask som kommunistaner i Kina og Russland spilt og sunne land vi og sørste ølt, og som kommunistaner leit, sosialistaner, òsne gjerra i Farjon og i Vesterheimen, mest og jøknon, studentaskolalærarar og anna. Hva så sannløgjen? Finns nøkur vi sånn kompas rett og rengt? Jo, heilega Bibelian, tei tudju bøyene, og allar skilgrøyningar og fyredømmer Guds års hva gautækjelitt og hva honon gautækjelitt og hva honon anstigt og sint. Hva han til dømes dømer enn ta tjauer fire, og hva så harsht og så videre, og hver marsje gongur. Altså en bibliotryggvande kristen. Bibelian Guds år, Guds evige sannløg allar luter. Hesar luter har vi haft gjøtla eia vi sørste 12 årene, og veit just hver vide det stød som samfunnet, og hva det stender for framman. Hette ikkje samansvaringar teori, og i alle for ikkje moin, men hette så visselig torra samansvaring, og i møte i herranon og hans salvaja, så som vi leser i øren Davids salme.
Herren Jesus Kristus sier det han har bønt åren sin atterkomme, at det han skulle være, ans og det Sodom og Gomorra. Så i Lukas 16, 26-30. Genesis kapittel 19 sier fra, at mennene i størbyen om Sodom og Gomorra var hervelige syndarar for herren. Genesis 13:13 og 18:20. Og at God tessvegna dømte tar vi har sendt et svavelregn av himne, som fullkomlig brände tar upp. Genesis 19, 25-26. Judas brev i Nya testamentet sier at folkene i Sodom og Gomorra brenna enn, og i en refsedømme av evion elde. Judas vers 6. Og 17. Petrus brev kapittel 2 vers 6 sier at God gjør det et firedømme til et eksempel ur Sodom og Gomorra fyrir de som attana fyrir at liva av godelige. Til gjør det samme som de. Mævor vi manne, kona vi kono. God vurste vi øren åren til alla tøy fyrir öllum menneskjon, at om du færa ut i handa avlevnaien, og gjør fyrir seg her, så refs jeg tikkun så som refsa i teg. Jeg kan se at det åkt. God løyer ikkje. Det som han sier, det gjør han. Og Bibelen lærer at omkring Jesu atterkomo verer åkt det største blåbæge og i nekrande hever veri av hjørne. Her er en triingur, tvar triingar, av mannkinn nun tøynast. Eller er det en triingur, jeg minnes ikke. Hever hetta vi har krutje mellom Krist og Antikrist a gjerra. Ta i Kristus kommer nyer og tøyner Antikristi, og atlan hans ekla her, som ta kanskje vært større enn Europa. To Jaursens rujtje skal omfatta 20 økjer, som The Club of Rome, langt under 1971 gjør du. Ta i der bort til heimen sunder i 20 økjer. Paven altså høtti og jeg som ljauta outfiten hun her, og ombår han Antikrist langt og nu, men øysene svika profeten og i åpenberingsbøksene. Det finnast som nok mange vita tvær pavar, ein kvitur og ein svartur. Og bæger så totalt av Satan. Svarstu paven jesuitta avasten, og tar så satanisk som huksat kan. Pavakirkjan iverordna ikkje bror Krists, men korstene kunne einstaklingar inni og i henne være frelst. Men Kristus sier vi deg, kom ut ur henne falt mot, at tid veri ikkje lottakarar og henne av punslun, og så videre. Vanten fyrir okkun og alla Vesterheimen at dette svinnarøye og det ikkje bare være negg meira gjørst enn avur, som at tøyartetjen og i fyrir seg, men at dette være virka fyrir og trusht nyr i falskje iverordna, bæg vi brukja av laugavo, refsetiltøkon, fjallmilon, undervisning, indoktrinering altså, og så videre. Nå enta nyra badnagarstøye. Høytur verir eldren og sløy koma brenna oi, som vittløya til smasto som tryggva av Jesus. Ein som ikkje fylgjer þessum godløysingunum, verir ute i hustur og ætsøktur, Facebook og YouTube fjerna kanaler i strøypåvis, som ikkje hoksa politisk korrekt, som altså merker at du ikkje er stått godleist asen som de Alt dette setter Vesterheimen i stauran vanta, tog at lykka som god sende futjendar Israels er refsadøyr, tog hadde vent honom bætje. Sommeløy som han senda russin og kinverjan er bomba okkara land, atlan Vesterheimen til skræpo. Og vi tar et oppebåre. Læt angan likva fyrir der. Ta i Israel fell fra herranon og tilbau Baal,
såust tvei ekkjende tekin. Tei offra og bøtnene til Baal fyrir futjarliga framgångt, og siløysi og sodomi iverskåla i landet. Ta I så falski og sinne nei vendi atur til herrans, og en godligur kongur atur seta trónene, rek han sodomittanar ut ur landenum. Ein slukur kongur var Asa, og han av skriftene kallar ein gaur kongur. Neka som, halt nu fast, nu sier ta navnet som ditt öll godleis og heta, Jenis. Han sier, utan at himprast vi, beste politikare og fyrja søvo. Ongen kommer til knudja. Så det sagt. Tid som I det fremja og oppreklamera ringast og synd og I bøyblene, kom ein det at vakna vi kåland I høytan dreim, ikkje kaltan, tid ikkje nu vakna og innsudja, tid væro så diggelige løyen fyrir og vittløyt av Satan og undersåtten hans I Bryssel, Davos, London, Kvitehusen og så videre. Alvarsemen og I at ståle hese rævelje synd, sast I Romerbrevnen kapittel 8, her Guds år lyser stivvisa kollektiva frafadle fra Guds lov og sannløganon, og I versen 18-32. Og her han enda ramsuna ved å sia, at det ikke bare gjerarne av som tingunon, som rævelje tingunon, som seker, men øysene de som hona og fragt oitoi, de øysene vær til deia, som ta I god, teker sånne verjande hånd borstu fra økjen og landon, og leter øyaran koma, og gjøre enda av døymon, slakta alt, bomba alt sundur og saman, nøyelest. Men det rævelige at slukt høye folk døyr ikkje bæra og så ikkje møyra. Nei, det vaknar sujan opp og I helvetes evige flammun. Og det altså sannløgjen. Men det nøytist ikkje ter så at vera. Du kanst venda tut forhera ja borst. Og til elskje mine landsmenn nå mykje til å lete deg øll vita, som en avværing og en vevn at de rakna vi og skifta kaos, og venda deg atter til Guds av sånn hjärsta. Kanska vender bispor, her som slåsje djevelsens åtleren samme vittegon. Tid nu altså av kaos og I høyta håla helvete, vid turbokraft, alt medan de tilbya fotbollen, jeepen, skjermen, og nu også enta mannsperelen. Jeg hoksa der til, at jeg kallar til kinsluiv, som ikke anna kunde kallast enn kjenska, ta jeg var smadrangur. Man koppar ikke ölluna høtti og gjer det øveta til standard, som alt skal metast utfra, utan at det fer alvorligar fylgjer. Mengar søvebøker hava lust, at det just var sodomusynden, utbrøyt reivarui og herbeunun, og leislatar teiser heima, som boi av etter mannen, som fikk bæg ta griska rujtje og ta romerska rujtje av falla. Anki samfellet sterskare enn familjan, og familjan, til enn og alt tui, ein fægir, ein mauer, og så bøten. Ikke sammøver. Sammøver en satans lign, som fevner og smigrar fyrir sodomusyndene. Kan jeg si at Tøymon Trimon Klaunonon, Torbjørn Jakobsen, Johannes Eidesgård og Jekvanne Frøriksrine, som største svikaprofetor som nekran hever gindja 2 bøynun I farjon, utan nekran kappingarneita. Altså sjalt gamle menn som spelar tryggvande, lesa godfrøye, sida som kyrkjuraslimer, sida I nasto løtu og vittløya hetta folk og I KVF. Sikke nekrer reivrender, klovnar og klottar, det må jeg sia.
Atler samler mann toknande, mann sløjjande lost endar. Ongar respekt for øyne til øynasta av dekon. Skammet dekon av, tykkara slåsko, full og skammer, atler samler. Øynasta grunden til at jeg enn kan hava røyn eio at jeg har trolig lyst i Bibelen siden jeg var 15 år. Ikke bare lyst i henne, men som frelstor har jeg tro henne. Frelstor blei vi altså ikke i kyrkjene, og det så lengt fra tog som hoksast kan. Det blei vi altså av en sånn evangelisk møte, da jeg hørte glede i bådskapen, blei kattlavur, og jatta i Jesus allmänt for 23 vittnen og en ettermøte. Abbe mun som døy av brøskkreft og som var frelstur fra ungen åren av, sier trutja det åren han døy at han hei drømt en mann og kvitum klævun koma til sunn ur en lysande boie som sier halt nu ut samma gaue, du nu bara trutja det etter. Og 3 dagen etter sovna i han og for heim. Jeg vil så ikke vika av en tomma av Johannes Eidesgård, Johan Dahl, Lagna Høydal, Sjura Skrale, Svørst Samuelsen og alle nesten høytno, djevelrento, propagandøren av KVF. Som ikke kunne ta seg om annen kinsbøyte, mannsperelen og liggen i høylund sendingen etter sendingen. Tøynda flottingur gavst hatt at vera for omløy 20 åren søgjane. Søgjane hever at det være propaganda, djevelskaper og liggen ur enda tarmi og i annan. Av Guds nøye i gyrtur munar sinneslendar vi sannløyganon, som jeg har lært ur Guds høyleie året. Tykkara lignir møta mer som tøy vatten vir sletta gass. Tykkara år mer som gassletje ut ur satans reiv. Øysni kinsbøyte. Tøya konan var ikkje skapt til å løya neka som helst. Og til sjukdomstekjen, og tekjen godløysi og frafall, tøy konur valda landenon, sier Guds egne munnur, og Jesaja 3:12. Og God hever ratt. Han har alltid rätt. Men det lika mycket kvärt i sida. Sannløgjen at ungen samkyntur. Og ungen som øytur abort. Samkyntur vær og verur ein sodomittur. Ungen anna, eller du kan sige ein sodomsintare. Og abort vær og verur ikke annet enn en desprøyta, sundermorlan og borstur tvøyting av avføddun bøtnun. Sørst du hvor koppa tingunun av høtte, hvis ni fundi åraspellet? Sannløgjen at sodomitiska kinstrøyen bor bæra i sinnum av falskje, ikke ui tåra DNA eller kromosomun. Og et baden vil født ut i landsjukhusen, og til ødlunligast om det jenta eller drongur. Og det som sast åtta nå, så vissuliga og tra vi, og en avløying av tess innara ritbunaie, programmering. Og ta i DNA og kromosom, innara ritbunaien, og kinskøgn til hardware, pojka sama ved, så lukka mykje hva folk heldur seg vera, eller vil de yngste at det være, eller sier seg vera. Du kan skjere undan dronjabaden, sier man maur løyve brøstu på han, men han ikke virkar. Du bare øyelagt han, fyrir løyve. Kvoi? Du bare gjeldt, og så sminka han utvortes. Du gjeldt og sminka han utvortes. Altså hva det ser vitenskrap og mennene og laknene borter. Jeg øyer ikke år for du. Du kanst ikke brøyta DNA og kromosomene.
Til de som sier at man finner XX-kromosomer og i mannen vil sige kanska. Men du finner også i andre frabrygde så som YY, XYY, bare Y, bare X og XXY og så videre. Men det som ikke kjemst utanom at negg mest iverrående, dominerende, sammansetningen XX og i øynene for en genteligame, og XY og i øynene for en dronjaligame. Og at du ikke finner Y og i øynene genteligame, men kanst finne 8X eller 3X, og løy til flautande bråt og petter her og her. Altså det Y-kromosom i dronjaligamnon som fraskillar han fra kvennkynnon, og raupandi og eisada fraveran av Y-kromosomen og gentubaten som klart sier at dette altså gentubaten, og altså ikke annet enn det. Hever en mann vera Y-kromosomer iver høvur, så sier test DNA, øysene, at han kaltkins. Og så vil han visselig hava en snjaldrara dinglande framafyrir mellom bøynene. Og kaltkins hva han og verur allar æver. Og i det man så skuit bortur, og kallar seg vysa. De kallar seg vysa, og tar leiter. Og tar lyst til doktor i England i 5-6 år, veldig at tar tilbyen av utenhøytningen. Men de kallar seg vysar, så i Rom 8:22, de kallar seg vysar, ta gjørdes der der. At det gods ironi. Og i det man så skuitbøyter og kallar seg til vysan, så i Rom 8:22, at man ikke før for å suttja eisatar, stærrøynter og egene. Tøya man bunden av øtta av sataniskun ideologiskun streimon, stått sagt marxismen, som liggen og kvalving av ötlun som satt, sunt, godelig og naturligt. Så i annars her hvordan en fyrverande russisk njøstnar i avdukar hvordan der koppa Vesterhøymen nå. Jeg legger denne teksten ut av du kan trøste av det, ta løyet ut i BitChute, jeg sørste noen video vi øyne som heter Yuri Bezmenov, lust etter tog. Det finnes over 6500 eggløyelige måner mellom et mannslikam og et kvinnelikam. Og hver av disse 6500 månene altså kodeier og i torra DNA. Tøy kanst du aldri brøyta en drang til gentu, eller gentu til drang. Til at du så kunne fære inn og brøyt 8 eikjenne i tess DNA, så kunne du aldri, og jeg mener aldri, brøyt 6500 eikjennene, og jeg heldur finnje avseima og kinskøgnen i at virka. Det sier ikke sjalt. Du kanst altså leggja så godt som 8 vårt tilsvarende bøyn fra baven kinen sui, og en kønner mever kan si at her, kvært av en manne, og kvært av en kone. Det har vi hørt lagt nær sagt. Akkurat bøyn i håndene, akkurat kjalkabøyn, akkurat akslabøyn. Tykt av kaltkins og kventkins, så kunne du si at hatt mever, hatt kone. Hvor limur i ligamnet så der, sier det at du kaltkin eller kventkin. At du kan ikke opererast til litt kine, du det kine som du føtter. At det kommer til angående å si der, du tar i satans lignar her. Mankkin altså binært, bi-merker 2, binært som merker at det finnast bare 2 kin. Kall det ut unna poipo og røyk det indoktrinør kåpa. Tun høna. Skuit bort asen hva du erst. Samfellag gløyer det bare langer og langer ut i vittløse.
Kvoi? Du har falt hever du lenga tog tilbygge mamman, vi bætje noen ventene med det gode. Og i forskjellen skulle vi dolkast vi dollars og dallas. Her, tar jeg til alt var liot, hadde alle 30 løygarner hårdast hver vi gjør. Men ta var det altså vi tog øveta kinnon, vi hinner kinnon. Men sodomusyndina, som indoktrinørerne kallar samkynne, sås det ångantøy. Ikke øyna fyrr. Kvoi? Jo, tog som Johans Eideskort sier, tog var ikke byggvinn enn. Togin til større fanaskap var ikke byggvinn enn. At han mevren arbeidde for liknaren av rujtje og myrskursins fyrsta, ber hans egna utsøgn klart vittne ta han var spurtur hva hans størsta politiska akt var, og han sier at det var ta han som den første førerske politikaren og i 2003 hei hilde fagnande røvo fyrir dem samkynto. Sars du, ta jeg sier der hetta, så øses du opp, til at du forsværer til samkynto. Sars du, ta jeg sier der hetta, ja. Men sars du, ta du ikke samkynt. Ongen samkyntor. Hatt onge anna enn en lign vi åraspillet, som jeg begynner å fortelle der. De sodomittar, rævlige syndarar, perverstar, kinsvittlingar, de vilste som sinne i hjärsta, omgærastane, men samkynt de ikke, og de vera de aldrin. Året samkynt, eller samkyntor, et år smuja og i helvete, for å få allan heimena gautek og forsværa ringast og synd og i bøyblene. Sagt du samkynt ljauar som en laknalig grøyning, og hver som man bare og ikke kan gjøre noe vi. Man fødder så, men det alt saman en føyd grønsløymot liggen, som Jegvan Fruriksson kan gnuppa inn i egen jassar, han slåsje tvøytunget til breiprofetor og klaunur han Ongen fødder så. At det bare en lign, til jeg var tro i sin hjärsta og sinne, oftast sprott i av at jeg oppvaksen utan pappa, eller misbrukt, eller einfaldlige lojen fire. Nu enta av badnagære, at nekka skal være til som øytur, være samkyntur, og at dette skal være en gildig, ligamlig grøyning der det ikke. Det en salarlig kjensla, sprotten av vittløying, at man vil tro lignende. Jeg sier altså ikke at vi skulle fære illa ved noen som helst. Men det halde heller ikke at føringar nekkan hava gjørst. Ikke nekka omtale verst og hvordan Taimund tarvar omsorgan og velløying, og hjelp til at innsutja at det halda ikke så i verløygan. Tankar kunne òsne bytja et hervirkje, og i sinnen og øyne falskje, hugsa òsne tvangstankar. Men a koppa sannlagan av høtti og innprenta liggen, det ber så onga signing og frugjering vissar, men det bæra illt verre. Jesus sier, og de skulle kjenna sannløygan, og sannløygen skal gjera tikkum frujar. Johannes 8:32. Sama lignen så færen fram under åren abort. Føreska året fostertøka òsne et snifundot lignar år, smuja i helvete, til jeg tar få folk at halda at et foster ikke et baden, men en klumper av kiknon. Men hvordan tar mamman misgøys og i bandsporen for trobeløykar, og baden må tekkast ut og haldas av løyvi og i varma kistle? Det tar ikke baden? Jo. Og igjen, hver måneden mellom hetta og
tid morla av sundur og blekka av skrell? Ongen. Fosturtøkan som I dag vil gjørt, og vil ikke annet enn badnamor, som mamman og laknane kommer standa til svars fyrir Guds dømstøl. Og de ikke hava vent og finnes syndana fyrirgjeving av Herren Jesus Kristi åren ta, så vil de dømt til helvetes, enn ta som mordarar. Mordarar får verre retsing i helvete enn tar som ikke mordarar. Her flaggar ongen vi alla båfløkken, og her stand ikke restsokkar og møstna at det torra likam, torra vel. Tøyt likam tøyt vel. Men at du velger at drepa likam hins aufødda bans. Lat angan propagandør likva fyrir der at det skulle du haft rett til. Det mor. Du bærst et baden under beltet. Et baden. Det ikke parter av tunne likamen. Sjalt om det tar fernering ur tunne kroppe. Ongen hever rett til å drepa et aufødt baden. Det mor. Så varst det. Og gauen før skumale sier vid at en kone våren vid baden. At hun ber baden under beltet. Og ber baden I heim. Lat det så siva inn, tun vittløyte, kavhøytene, formyrstjeie, mordariske, klodde. Altså på et voisend, laknavitenskaper og fjallmillar, vår hertidje av marxistiska agenda, sørste 34 årene. Man har ikke år fyrir det. Men han som dagliga vaskar sitt hjärta, høyla og eie vid Guds åre, han ser tvers tru jøgnen likner satans. Trejen mine hjärta, og som drøyver meg til å skriva, at mun tjau, føringar, som minnest avur som verande, som minnest avur I behøver som sera truraknar, rattvoisar, rattskikkajar og gauar, og I det hava finnst et tjukt, svart, slør, smakt man iver egene. Hvordan det hent? Jo, og jøkken han den 35 tomma svarta kassan, du sitter og gløyer I hvert valg. Og lengst siden given at åpna tunna bøybel. Min avværing til tøyn og til ødler, som du gongur nu, så kommer du å vakna ved en brennande høytan dreim og I en evig fangsle, hean du aldri kommer ut atterfra. Valsignan øye det sløkk, sjønvarp og media, sett I staulen og les tunna bøybel, og be til Jesus. Politikarna kanst du alls ikke lyde av, utan øyne eller tvær. Du sørst hvordan så godt som alle taler til som folk ikke vil høre, og hava bæra fokus innan velferd, og rytjas lest fralse. Altså fralse til synda, du vorst. Just dette bibelska løsningen av en svikaprofete, at kittla faksens øyro. Jesus sier at sørsta tøyen skulle være sera vanda som vi falslæraren, svikaprofeten og svika Kristusen. Min spørnukker til tøyen hver atlar til å lenda hin øyna det? Vær det I himne, eller vær det I helvete? Veit av røyntun at bæge plossene finnast. Så Jesus kom og viste meg, altså bæge tvei, og jeg har 30 minutter for godt 25 åren søgjane. Kom nu og fylg Jesus Kristi. Les hans år, FKJ, og kom vi til en ljøsa boi, Nudja Jerusalem, her Abbe mun og kona mun Lisja, som var heim for en åren søgjane. Morgenen etter at hun var ferdig, sett tungur I sofene, tog et mannakotten av 940 møvelion, tog bare 8, og til stikki fikk var hekta. Jesus sier vi henne, I opprøsningen og løyve. Han og trur av meg,
Hevast han var deigur, tau skal han liva. Og hver som helst i liver og trøyra med, skal aldri dodja. Trorst du hesson? Hon sier vi han, ja herre, trygg vi at du er Kristus, sonur Guds, som skulle komma i heimen. Johannes 11, 25-26. Hon døy av krabbamøyne, men som tryggvandi av Jesus hon livande, og vi skulle suttjast atur. Til dessar andoløyarnar som nu klaura seg opp på est og valdatindar vil jeg sia, hette tikkara tøyme og måttur myrskursins, så i Lukas 22-23. Tid få en stotta tøy a fremja tikkara godløyse, lign og vidløying, kanska mest fyrir a røyna godsfolk, hver sannur og hver falskur, og så færa tid nyr til tann harra og til tantu her. Så vel gagnestikon. Tikum a suttja skrutjande, brennande anledning av Nero, Hitler, Goebbels, Stalin, Franco, Pavonon, Judas, Nimrod, Antikristi, Fauci, Gates, Clintons, Ufløyrtel, Obama, Abortlagnon, Marx, Lenin, Nietzsche og Bispe. Om man ikke vender om og for å si sannløygan om ringast og synd og i tog baugene han sier seg omboa. Men en develrender lignare tverstor og jøgn, kjeptur for mammon, tæner dena drottning, og agenten av ES, Davos, Soros, Rockefellers og hinnom luciferiske globalistunnen. Ivist altså onka løte ui at Johan Dahl, Bispur, Høyen Mortensen og Paul Weie frumurarar, som får bo fra høytast og tænaren Satan som gjør. Og i alle for å vite vid at Utenordrai og ES sender avvisar pakkar ut, som der krevja at landene gauteka at virka etter innanfor avvist aramal, annars ferda fylgjer. Såleis arbeid hans satanistaner, trust, motor, høttaner og avpressing. At onkur folk velja at liva som sodomittar, til så torra søk. Hver folk svunast og i siløyse sanjene og i skapenon torra egna sint som god refsar teifyre, om de ikke venter om å være lost. Men at og annor som vita at hatt en lign som bæra bor i torra sinne, og at det ikke samkjent, men einfaldliga sodomittar, ringer syndarar, at vi skulle vi laugav og nøyast til å gauteka hatta som fullkomlig normalt, sunt og avskiltot, det nok de blenkt for å ganga vi til nekran tøy, fyrst skal det dodja i hungre, og i fangsel, etla missa høtte under globala pengaløysa håndstyrnun som stender nærfyr framman. Jeg kommer så angant hui a kalla eit einasta menneska samkjent. De kunne vel være lost fra sånn, om de av sannun møta Jesus Kristi, være fyllt vi halga andanon, vende fra hessen av sannun, være endurludja og gratis under sinne, og så liva ratt. Jeg har sett menn av YouTube grøya fra at har levd som sodomittar i 20 år, var sjutjer i sinn og skinn, men blev frelster, gjengo til Guds år i øyne 3 år, var alltid øyne hemskifter, årsak av at har hørt og tro sannløyganon, for å tro øyne kono, funnet seg øyne, var gifter, og nå øyne trubød. Stingi så hatta oppbyttikara brun og pulpo. Axel V. Forbannesen, Sjur Skrale, Løgni Høydel, og hitt Satans patje. Tidere trutjer satanistar, og tid omboa som ikkje med og i nøkron som helst.
Og tykkun I voisurui, God hefur avlagt et særligt plass nere I helvete, tid nu ikke venda vakna og venda Respekt fyrir tykkun har vi anga, 0. Respekt fyrir Jenese har vi sanna, røyna, skøyra og til fullkommelige. Valsigna veri Jenese av rena, og forbannair veri atler til politikarar som vittla I hetta folk, til saman vi öllun her som reiv rendu propagandøren av KVF, som I dag kallar fyrir Kins vittlingarstånd fyrja, og man I tikkun for å komme plavur, vajraup, sjukur og bulter, og I oppenberingsbautjene, for å tilbya djaure og drekan, som Satan. Vittløyt av svigaprofeten, Pavanon, Vatikanen, ES, Davos, WHO, og öllun hinun lignar svassunum ut ur Satans reiv. For grovor, ikkje pette grovar enn tid, at avduga lignina groft, av endalen et betre enn å propagandisera lignina mjukt. Altså ikkje illviljande eller illmøynande, ikkje pette. Det Sodom og Gomorra her. Sodom og anden gjør det innras I fyrjun og Aulasøk I 2012. Her begge lagmavur, Kaileo Forbannesen og borgarstjør I havn, Høyen Mortensen, fagna og perversjonene og flaggande sodomittunum nere I fjasagære og I midtbøynun. Jeg hørte det I utvartnum. Høttu Rasmus Effersjø og Johans Pettersson vita. Tar at du flankt tykkun av, vi berar reiv. Løgna høytal fyrst, oftast og langst. Han var flankt av I helvete. Sikken og en nærkjen skam to erst. En spill nærkjen køysare. Etter alt samalt og tøyartekjen som mersker, at Jesu atterkomma nær. Hans atterkomma verir altså ui en blaubæge. Her han, vi bjarsløkene av sinne komo, tøyner antikristi, og öllun hans herre, så I 17. Tess 2,8. 2,2 milliarder dodja. 2,2 milliarder, det knappar 8 milliarder I hjørne. Det var mittelen 2,2 og 2,3 milliarder som dodja, og I kronen. Og så I oppenberingen av 15. En triinger av falskene dør. Av hjørne. Som en triinger av falskene av hjørne. Alt dette reivrenda ES, NATO, Kjolratvusa, Bersindia, Stoltenbergiska, Sodom og signande, Badna slaktande, Devolrenda, Guds avnoktande harska lie. De vera som tø oppi av lendenum. Og God ikkje avrattvusur og I så at gjera. Han alldøylis rattvisur. Og de heilav og I himne prysa honom så fyrir hans rattvisu daumar, så I oppenberingen 15, 3-4. De vauro og så visselig verd til deia, og han, harsk, ikkje dømer deg. Han som leser og kjenner sinna Bibel, veit langt hvordan god for å døme, og kvoi. Endurstånan Israels var tekjen byrjan endatøyarinnar. Utbrøtt og allment gautidje og oppreklamera sodomi tekjen at vi liva og I døvunum bantaren Jesu atterkomo. Mine besøgne år et neiaraup, et sørsta utkall, en sørsta oppskakan, at anker taumåte rakna vi og vakna. Og det kunne lykka så vel være høgne som hegen. Og I munnen hoa heime politikarne som trusta sodomi og badnamor, verre syndarar enn tei
som tar vittløya til at gjøre seg luter. Ty at tøyr tøyra svika profetar. Sluikur ver ikkje er. Om du atla der vera bjarga rundt an helvetes evige elde til himmelsens bjarsta sted, så a søkja Jesus Krist nu. Alt som fægeren djevel mer skal koma til moin, og han og kjemur til moin vil av ongan vois kasta ut. Johannes 6, 33. Amen, amen og amen. Sjurur FKJ Høygård.